Hei, pappa. Jeg litt opptatt nå. Ja, nå den sånn igjen. Hva sånn igjen? TV-en. Jeg får ikke noe bilde. Ja, har du kommet bort til Source nå da? Source? Ja, du må inn på HDMI 1, og så heter det Source eller noe. Nei. Men hør hva jeg sier. Det er en knapp som har en firkant, og så det er en pil, og den heter Source, men det er ikke sikkert at det står Source på den. Jeg skulle jo egentlig bare se på... Nå skjer det noe her, vent litt. No Source Detected, står det. Hva betyr det? Nå den sånn igjen. Har du kommet bort til Source igjen? Source? Ja, altså du må inn på HDMI igjen, og så heter den Source. Ikke sant? Ja. Nå virker det. Tusen takk, jenta mi. Ha en fin dag. Vi snakkes. Ha det. Hei.